Norsk politi en historie som få tenker over, men alle berørt av det. Og hvordan vi berøres av politiets myndighet i samfunnet, det avgjøres fortløpende, kan det virke som. Det ikke den hele og den fulle sannheten. Det politiet som vi har i dag, det bunner sin opprinnelse tilbake igjen til Kong Sverre blant annet, med hirdmenn og en del politilover, men så kom vi frem til 1937, og da fikk vi statspolitiet. Da ble det mer staten sin oppgave, og etter krigen så ble det jo helt fullstendig statspoliti da. Det som er å bemerke seg, det er at på politiets hjemmeside så står det at etter krigen så ble mange dømt og fjernet fordi at de var jo nazipoliti. Det er feil informasjon. Veldig mange av dem som var politi for Hitler-Tyskland var også politi for den norske regjeringen som tok over i etterkant. Og det andre som er interessant i 1936-37, det er politiet fikk et nytt emblem. Og det her kan da ses i sammenheng med resten av landet. Vi fikk helsevesenet med personnummer, og så fikk vi politiet med nytt politiemblem og nytt mandat. Det ble da ikke lenger kommunen sin, eller byen sin oppgave å ha lensmann. Det ble staten sin oppgave å lønne og ordne med instrukser til det som kalles politi i dag da. Og det de innførte da, det var et riksvåpne våres, det røde skjoldet med løver, med økser og kongekrona. Det er jo riksvåpne som brukes i retten og overalt i mange statlige etater. Men ved siden av riksvåpne i politiemblemet, der er det to buskkvaster med øks oppå toppen. Det her er et romersk fascistsymbol. Fascis symbol, det symboliserer at enten så er du innenfor buskkvasten, og der har vi intern justis, eller hvis du er utenfor, det er sånn ofte kalt sivilborgere, spesielt i de lukkede brorskap i Norge, da, så kaller de vanlige folk som er der, kaller de sivilborgere, mens de kaller seg borgere selv. Så hvis de da er innenfor den her buskkvasten da, så har de egen justis der. Men utenfor så bruker de øksa. Og det er obey. Hvis ikke, så tar vi livet ditt. Og politiet hadde i utgangspunktet en misjon om å være til hjelp for de svake og de undertrykte. Og det tror jeg faktisk er korrekt svar enda på opptak til Politihøgskolen. Etter Utøya så fikk vi nye mandat, både til forsvaret og til politiet, men spesielt berører det oss i form av politiet. For nå fikk vi plutselig en ny politilov som ga politiet utvidet mandat. Det ga en mandat til å arrestere deg hvis du ikke har godkjent legitimasjon. Det gir deg myndighet til å gi deg bøter hvis du ikke gjør som de sier der og da. Går du på veien, møter en politimann, så befaler han deg om å gå på andre siden av gata. Så sier du nei, jeg vil gå på herregata. Så har du da brutt, der er det 6-8000 kroner i bot eller noe sånt for å gjøre det. Og i tillegg så har da politiet fått som mandat å ivareta regjeringens interesser og næringsinteressene. Så de har fjernet seg fra å være i tjeneste for de svake og de undertrykte, til å være beskyttere av regjeringen og de norske næringsinteressene. Og historisk så er jo dette veldig farlig, fordi fascist symbol, det er blitt brukt av Mussolini,
det ble brukt av Hitler, det ble brukt av Napoleon, det ble brukt av bare undertrykkende ting i historien. Da. Det ingen plass i historien hvor fascist symbol har blitt brukt, at man anser det som en slags fornuftig symbol. Og det er jo veldig interessant at Norge har fått det her, og nå fikk jeg opplyst av justisministeren, Anundsen, at også Sverige har fascistsymbolet i politidekanen sin. Og da sier jeg at det er da veldig merkelig at de nye politilovene, at de nye forskriftene blir mer og mer fascistisk, ikke sant? Og de blir mindre og mindre opptatt av dine rettigheter.